det å drive med musikk, det har jeg visst at jeg skulle holde på med, skal jeg ikke si, før jeg kunne gå. Føler at man er faktisk litt innovativ og prøver å skape noe nytt, da. Jeg tror ikke jeg har noen sånne spesielle ritualer før jeg går på scenen. Jeg hadde veldig mange flere før, men bare det rett og slett å komme i en sånn modus der jeg slapper av. Would you believe for?